Hei sann, jeg har lyst til å hoppe inn og si noe om et tema som av en av grunn har blitt et veldig hot tema for meg de siste dagene. Og det handler om, som alltid, hvordan er det vi prioriterer tiden vår? Det er absolutt ikke noe nytt tema, men det er en liten vinkling på det som er litt annerledes. Jeg er Ragnhild Hannesjø-Kvea, og jeg snakker om deg og din unike nettside, deg på nett, og om livet midt imellom. Akkurat nå så sitter jeg og leser boken her av Brené Burchard. Hvis du ikke har lest den, så anbefaler jeg den på det varmeste, hvis du ønsker å og si move forward, altså komme videre med prosjekter og med målene dine. Den fantastisk bra, veldig konkret. Og et av de tingene som jeg bet meg merke, det det her med hvor god eller dårlig, eller avhengig av, jeg på å gjøre det som, på engelsk, move the needle, altså det som faktisk har en effekt, det som faktisk drar meg i retning av hva jeg ønsker på en litt større plan. Fordi hvis du har fulgt meg litt, så vet du kanskje at jeg en ihuga fan av dagsplanleggere. Det og historien min handler om rett og slett det. Jeg har jonglert jobb og privatliv i mange, mange år, og det var på et tidspunkt hvor jeg tenkte, nå må jeg bare gi opp alt. Fordi det var som om den der to-do-lista å være på'n 24-7, det tok nesten knekken. Og det var da dagsplanleggeren kom inn i bildet, og det høres veldig sånn, men det føles nesten å redde alt. Fordi det å kunne få ting ned på et stykke papir, på morgenen blir tydelig og klar på hva det som skal gjennomføres i dag, nesten, vil jeg si, forskjellen på suksess og failure, altså fiasko, på en dag. Så om du ikke allerede har den, så gå til ragnhildhannesjø-kvea.no og søk etter dagsplanen. Der ligger under gratismaterialet. Når det sagt, så har jeg blitt ganske god på å bruke de dagsplanene, fordi det har blitt en del av meg. Jeg må bare ha det hver dag for å vite hvor jeg skal. Det som ble den aha-biten som sto meg i går, og som jeg måtte lage en kjapp video på engelsk i går, det var det at listen over de tre prioriteringene, uten at jeg har tenkt over det, har kanskje dreier seg mer og mer retning av, kall det oppgaver. Altså ting som jeg må få gjort fordi at andre venter på det, eller fordi at det noe som viktig å få gjort. Men jeg har kanskje sluppet litt den der bevisstheten rundt, alle oppgavene, eller det minste ett av de, en oppgave som faktisk drar meg, dytter meg i retning av noe større som jeg ønsker å oppnå, eller vil få til, eller være. For den saks skyld. Og det var det som ble denne ha-saken, det å faktisk gjøre det sånn at jeg ga meg selv en utfordring i går, som jeg snakket om på engelsk. Det det her å faktisk bli bevisst den biten og si at ok, minst ett av oppgavene, prioriteringsoppgavene, hver dag skal være noe som tar meg nærmere noe jeg ønsker på et større område. Og bare for å gi deg et eksempel, det som ofte møter da i samtaler, det jo at mange av dere i business, eller ønsker å komme i business, og har egen bedrift, og har noen mål i forbindelse med det. Om det du skal ut med et kurs, eller du skal selge et produkt, eller du skal bare få ut en blogg, ikke sant? Altså helt konkrete ting. Og hvis du ser på dagsplanen din, så legg merke til hva som står der. For ofte så har vi ting på planen vår som disse task-oppgavene, altså disse oppgavene, små ditte-gritte tingene som må gjøres for all del. Men hvis målet ditt å få lansert den bloggen, eller hvis målet å få et skikkelig salg nå om en måned, så nytter det ikke å gjøre masse ditte-gritte ting, og så vente med det som faktisk vil ta deg til målet. Og det da jeg tenker at det å si at ett av de punktene du har på prilista i dag, for det skal faktisk være tre prioriteringer i dagen, du kan gå til mange ting på listen, men det tre ting du skal gi hovedprioritet. Og da må en av de tingene der, eller dette min utfordring til deg, for jeg har gitt den til meg selv, må være noe som drar deg dit. Så det kan være eksempelvis, du vet at du vil ha et braksalg, ok, hva må du gjøre da? Jo, du må begynne å gjøre deg synlig. En ting hva du gjør annonseringer eventuelt, hva du gjør på salgsider eventuelt, men du må bli synlig sånn at folk får deg på radaren. Og hvis du går ut og ser på noen andre du følger, noen andre du tenker på sånne influencers, altså folk som du lar deg inspirere av, som kanskje i samme bransje eller lignende bransje, så vil du legge merke til at spesielt i forbindelse med salg, så vil du se at de plutselig så de all over. De på videoer og de overalt, ikke sant? Og det litt den samme du må tenke selv, ok, hvis jeg vil at folk skal kjøpe mitt kurs eller mitt produkt nå eller om en tid, så må jeg være der ute. Det kunne vært et eksempel. Et annet eksempel kan være at du ser at det faktisk ikke
i bedriften din du trenger mer fokus. Det handler om deg selv. Det kan være din egen helse, retten og sletten. Fordi du har latt den skrante litt for lenge, du har pushet limiten eller pushet grensene for lenge. Og da nytter det ikke at lista di bare full av alt du skal svare på og gjøre og svare på og gjøre. Da må kanskje et av punktene være noe så enkelt som at, ok, jeg skal gå en tur. Om den 10 minutter, jeg skal gå en tur i dag. Jeg skal legge meg på senga og lukke øya. Jeg skal dra og trene. Altså, ikke sant? Noe du velger å si, vet du hva? Det her er faktisk det jeg trenger på sikt. Ikke bare i dag og i morgen, men innen et år, liksom, hvor lenge det enn er, så trenger jeg og vil jeg oppnå det her. Da må du sette det på prilisten din. Det bare sånn jeg skal lage litt lyd i bakgrunnen. Og det andre kan også være familieting. Det kan være det at du ser at, vet du hva, tiden med familien din blir hele veien litt spolert, fordi du har så mye ting du bare skal gjøre. Alt blir så busy, du blir så opptatt av ditt eget virke. Og da det kanskje det at, ok, men vet du hva, ungene dine kommer ikke til deg om et år og sier, ja, nå de klare for sammen med deg. De her og nå. Så hvis du vil ha et nært og tett relasjon til barna dine, og du har en bedrift, og det krevende, fordi at vi i jobben vår 24-7, så kanskje en av punktene det å sette si at, vet du hva, i dag så skal jeg sørge for å slå av Mac-en, og telefonen skal bort, i det øyeblikket ungene kommer hjem fra skole eller barnehage, og så skal den ikke på igjen før et ditt tidspunkt. Og det vanskelig, hvis du vet, men fordi hvis det her med den nære relasjonen til barna viktig, noe du vil gi prioritet, fordi at du ser, oi, det tar meg litt jeg vil på sikt, så må du gi det den oppmerksomheten. Sånn som lille snuske her. Jeg tror du prøver å si noe her. Sånn at det å finne ut, hva det jeg vil, ikke bare i dag og i morgen, eller om en måned for den saks skyld, men faktisk hva vil jeg om et år, hva vil jeg oppnå om enda lenger kanskje, og så si at en ting du gjør i dag, og en ting jeg gjør i dag, det gjelder oss begge to, skal være noe som drar oss nærmere det målet, eller den visjonen, eller den tanken. Så det det jeg hadde lyst til å hoppe inn og si i dag. Kommenter gjerne, del gjerne hvis du tenker det her kan være verdifullt også for andre rundt deg. Og som jeg sa, den boka her, anbefaler på det varmeste. Så med det, ha en knallfin dag. Jeg superlyst til å høre hva du har satt som den ene tingen du skal gi prioritet. Og om du velger å ikke dele den, så hva for sørg for å gjøre det for en egen del. Det aller, aller viktigst. Ok, ha en super dag. Hei, hei.